Ha!
av vannet. Som en egen store, lysende øyne. Og med et helt pustet hår. Det var nøkkelen. Gøy å gå gjennom skremmetogen. Det var veldig, det var litt skummelt. Jeg synes det var veldig kjekt, og jeg ble skremt i skremmeskogen. Hva er egentlig de fleste som er redde av voksne? Skremmeskogen. Fordi det var den løyen, siden alle prøvde å skremme deg. Det var morsomt å gå i koseskogen og reise stor og gjøre bort deg i det... Inni den heksa. Ja. Jeg synes flammegreiene, sånn. De jonglerte med flammer og sånn. Det var gøy. Når du sto i så lang kø for å gå, det var litt kjipt.